Marius Lien blåser I gang matchet mens Godset fra Drammen runger over Marienlyst. Garbira tvinges til å gjøre en feil her. Pajaziti. Njie kan utfordre. Teknikk Bilal Njie. Se her. Så det plutselig masse rom. Den fra Markus Mehnert til Braut-Brunes. Han kommer her alene med keeper. For en takling da. Takk seg Therkildsen. Her sitter. Har bra teknikk. Egil som skåret på Marienlyst I fjor da Haugesund var på besøk. Da vant Haugesund 2-1. Med fine involveringer igjen. Jack til Stenger. Fyller på med litt spillere her. Haugesund, Njie kan utfordre. Går innover. Ender den opp hos Kristensen. Ut til Therkildsen. Legger hardt inn! Og for et mål av Therkildsen! 1-0 til Haugesund! Leder 1-0 mot Strømsgodset. Får ballen på hjørnet av 16, og ser at det en liten åpning der hos Viljar Myra. Og da går den rett I nettet. Det jo en flott avslutning av Therkildsen. Valsvik som skal kaste langt inn her. Mot Valsvik. Selvik har full kontroll på den. Nesten man får spilt gjennom til Stengel der. Haugesund får spilt en lang ball opp mot Sorry Diarra. Og Njie. Og så det dømt mot Haugesund. Og da kommer også det gule til Bilal Njie. Og spilt selv om dommeren hadde blåst. To corner til Strømsgodset. Søren Reser vært først på begge to. Fikk mot Braut-Brunes, han gjennom, og der sitter utligningen for Braut-Brunes og Strømsgodset. Vi får den her. Ja, den her ikke lett å se på de bildene der. Her skal det tegne streker. Bruker tid. Offside dømt. Offside dømt. Det er det ikke, eller? Jo, det og dømt offside, ja. Det går fint. Klarer ikke å fortsette. Krygård med et nytt hjørnespark her. Inn I feltet. Heddes unna vi på Libo Jack. Så det Njie som fyrer! Hohoi! Det ikke mye om å gjøre. Før det 2-0 til Haugesund. Går den på nytt. Heddes ut I farlig område. Han fyrer på direkten. Krygård til Therkildsen. Litt svak. Krygård får den unna. Og se på Gulliksen. Det en herlig detalj. Blir løpt opp for innkast der. Stenger. Tar med seg ballen. Mener fint til Vilsvik. Flott spill. Og her da Braut-Brunes denne gangen da. Så sklir ballen av foten. Mehnert med en liten tunnel der. På Søren Reze og setter fart. Bilal Njie setter fart her. Oi, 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 så blir han stoppet her av Valsvik. Og da ropes det av kort. Og det gule kortet kommer til Herman Stenger. Markus Mehnert får ballen inn I 16 meter, han skyter også! Like over fra Markus Mehnert. Flott bevegelse av Mehnert som drar med seg ballen. Får skutt også. Så ser vi også at Braut-Brunes løper inn I Krusnell der. Litt rom nå for Therkildsen som kan ta med seg ballen fremover. Njie.
Krusnell tilbake til Bertelsen. Kjenner Kryga. Krusnell som slår inn, men rett på Therkildsen. Therkildsen jobber hardt her, vinner ball. Og får spilt den til Bilal Njie. Nå det 2-1 her. Gulliksen jobber hardt til Grøgaard. Grøgaard jobber. Masse Haugesund-spillere I boks. De får Haugesund, Krusnell. Og der det pause på Marienlyst. Haugesund leder 1-0. Mot Strømsgodset. Denne mannen kampens... Stengen sparker I gang kampen. Gulliksen. Litt tettere på flekka, kom da. Kommer å spille seg forbi. Therkildsen står I veien. Etterpå å få klarsyn opp og komme inn. Krusnell ball til Gulliksen. Gulliksen kan skyte også, gjør det I farlig område. Og så Braut-Brunes! Hvordan kan de bomme der? Riktig nok oppe, vi skal se her. Tobias Gulliksen som skyter. Det ikke offside på Braut-Brunes. Sterkt gjort av Pajaziti. Flotte driblinger av Pajaziti. Se her. Får slått den også. Innlegget ikke like bra som forarbeidet. Pajaziti som så frisk ut nå de siste minuttene. Et defensivt bytte. Kevin Krygård blir nok flyttet opp I banen nå. Så det veldig gledelig at Claus Niyukuri får... Herman Stengel. Fint tatt med av Herman Stengel. Så stopper Krygård den. Her har vi Reite, som hadde en saftig scoring da, mot Tromsø. Står klar. Slår den inn. Farlig område. Jack får hodet på den, og så det klapp opp av. Og så det kanskje hens, og så det en avslutning, men Selvik får reddet den. Strålende gjort av Markus Mehnert, som setter fart på høyre siden for Godset. Fatt opp fra Vidar Myra. Braut-Brunes bryster. Mister ball. Bruno Leite. Han Sande, fint tilbake til Leite. Og så prøver han å... Malibu Jack nå. Nå det plutselig til fart. Hose Godse, Enersen får med seg den ballen. Krusnell Niyukuri I rygg, men Enersen forbi. Får lagt inn mot Braut-Brunes, og får en redning, men der kommer han! Og det Valsvik som gjør det for Strømsgodset! Skal vi se her, dette offside? Enersen I hvert fall foran Niyukuri. De sjekker nok den på varerommet. Braut-Brunes, og så det strålende redning av Selvik, men Valsvik der han skal være. 1-1. Går rett I angrep her, Haugesund. Sorry, Diarra. Får ikke den. Spennende å se hva Haugesund svarer med nå. Etter å ha ligget dypt. Dårlig angrep. Begynner å leite med et litt dårlig touch. Krygård for sent. Tar I på Libo Jack. Får det gule. Jai mister den til Leite. Får den igjen. Kan sette fart her nå. Bilal Njie. Inn mot Sorry Diarra. Får headet den I stanga og I mål! Der skårer Sorry Diarra! Haugesund tilbake I ledelsen! Det stiller på Marienlyst! Da det strålende forarbeid av Bilal Njie. Ser løpet til Diarra. Litt heldig via ryggen til Kristensen Dahl. Og I stanga og inn. Haugesund svarer. Tilbake I ledelsen. Sterk
I boksen der. Sorry Diarra. Har allerede ett mål på straffe. Hans første mål fra. Og igjen må Godse fram og jage scoring. Hvis skal få med seg noe herfra. Men så det sorry Diarra som spiller med selvtillit. Fin ball til Njie. Njie inn og I stolpen. For Haugesund nå. Sorry Diarra. Ser løpet til Njie. Skyter på direkten. Men den går I stolpen. Malibu Jack tas av banen. Marco Fari kommer inn. Stenger mot Valsvik. Selvik får reddet den. Nå det dobbeltbytte for Godse. Herman Stenger og Ari Leifson tas av banen. Krasniker kommer inn sammen med Ekeland. Jaktemål nå, Jørgen Isnes. Setter på litt offensiv skyts. Fari, den gutten, så stoppes han av Bruno Leite. Få et langt kast her fra Vilsvik. Inn I feltet. Andersen da kommer. Andersen slår inn mot Valsvik. Tilbake inn I feltet, og så kommer han fra kapteinen selv! Men flagget oppe! Valsvik med hodet på den. Krasniki vel I offside, men det vanskelige bilder å se. Målet blir ikke stående. Fortsatt 2-1 til Haugesund. Krusnell tas av banen. Vegard Solheim kommer inn. Sorry Diarra går også av. Eliteserie debut. Valsvik til Enersen. Inn I feltet. Joho, Valsvik! Hender den over. Og da kommer også Marius Lien joggende bort til Isnes her. Og gir det gule. Hei! Nå må du kjøpe den! Så kan Haugesund kontra. Bilal Njie. Og det en flott, flott touch av Njie. Njie alene med keeper. Kan han sette den? Nei, han bommer. Han bommer. Der kunne Njie punktert matchen. Se her, den stor av Njie. Men han klarer ikke sette den. På marinlyst, Haugesund. Tar sin andre seier for sesongen.